Er du en av de som lurer på hvor du skal parkere når du skal hente eller bringe passasjerer til kystbussen på Flåttmyr? Nå har kommunen fått med seg parkeringsproblemet. Ting er på gang. Ja, vi har jo sett og fått mange henvendelser knyttet til det, og ser at den løsningen som er etablert nå, ikke er tilstrekkelig. Derfor så har vi valgt å nå etablere en ny innkjøring til en sånn bring- og hentesone rett på sørsiden av den gamle trafokiosken her. Så da skal øke kapasiteten i tillegg til de som vi har på østsiden av Læringagato. Vi skriver mai måned, men likevel lover kommunen ikke bot, men bedring allerede før sommeren. Det kan jo være en mulighet hvis det er skikkelig stort trøkk med de mest populære avgangene eller når de skal hente, så er det jo også en mulighet å parkere på vestsiden av Kampusgata i de gatene der, og så ta undergangen rett opp her. Så er det jo egentlig ikke så noe lengre å gå den veien enn å gå i Forlærangergata. Så det er jo muligheter allikevel. Da åpner dere opp, og om ikke så lenge, så kan det bli mulighet for korttidsparkering inn på området. Ja, korttidsparkering blir det. Det er vel 15 minutter som er naturlig å bruke på dette her, sånn at ikke folk parkerer over lengre tid. Det er jo for de reisende vi etablerer det.